Hei, alle barnehageunger i Søndre Land. I dag hadde jeg lyst til å sende en hilsen akkurat til deg. Ser du, jeg har tatt meg ordførerkjedet mitt og pynta meg litt for deg. Jeg vet da nå at det er mange av deg som savner barnehagen deres. De savner dem som jobber der, og ikke minst så savner de dem de pleier på å leke med. Jeg har pratet med dem som jobber i barnehagen, og vet de savner deg veldig også. Tenk deg en barnehage uten barna. Det er kjedelig, det. Men så har det seg sånn at nå har de som jobber i barnehage ordnet en liten overraskelse åt deg. Så hvis du ikke allerede har fått en overraskelse, så får du snart vete hvordan du får den. Så håper jeg den overraskelsen vil gjøre det litt hyggelig for deg. Og har du lyst, så kan du gjerne sende oss et bilde eller en hilsen i forhold til hvordan du bruker den overraskelsen. Og så til slutt, så vil jeg få ønske deg en riktig god påske til både deg og familien din.